President, Høyre støtter det brede flertallet i denne saken, og har ikke tenkt, og vil ikke med et pennestrøk vedta å bryte grunnloven, folkeretten og Norges menneskerettslige forpliktelser. Som saksordfører for Finnmarksloven så liker jeg gjerne at den blir sitert, men da bør den siteres korrekt. Paragraf 1 i Finnmarksloven lyder: Lovens formål er å legge til rette for at grunn- og naturressurser i Finnmark fylke forvaltes på en balansert og økologisk bærekraftig måte til beste for innbyggerne i fylket, og særlig som grunnlag for samisk kultur, reindrift, utmarksbruk, næringsutøvelse og samfunnsliv. Det er altså en etnisk nøytral lov som ble vedtatt etter lang debatt og mye strid, men som da hadde et bredt flertall bak seg i fylkestinget i Finnmark, som hadde et bredt flertall i Stortinget, og som hadde et enstemmig sameting bak seg. Striden om utbyggingen av Alta-Kautokeino gjorde det klart at det i Norge var et stort behov for å avklare statens forhold til samisk kultur og rettsstilling. I etterkant av denne striden var det bred enighet om at det var nødvendig å finne ut hvilken plass samene skulle ha i det norske samfunn. Det var også behov for en nærmere kartlegging av hvilke særlige rettsforhold som knyttet seg til samisk kultur og virksomhet i områdene som samene tradisjonelt hadde befolket. Så det kom Samerettsutvalget. De var tydelige på at det var to veier å gå. Det var en rettslig vei, en vei der samer og andre, kvener, nordmenn, andre i Finnmark som hadde rettslige krav, enten på driftsrett eller bruksrett, eller på eiendomsrett, kunne gå rettens vei, sånn som det har gjort for eksempel i Kanada, der politikerne hele tiden henger bakpå, og der det er Høyesterett gjennom sine rettsavgjørelser som har drivet fram urfolks rettigheter. I Norge valgte vi en annen vei. Vi valgte en politisk vei, vi valgte en demokratisk vei. Og det tror jeg Norge vil stå seg på, fordi da unngår vi en langvarig rettsprosess der hvert enkelt krav skal inn i en rettslig prosess. I stedet så har vi da vedtatt Finnmarksloven, og vi har en kommisjon knyttet til den som skal avklare rettigheter. Det tror jeg er en mer ryddig vei å gå, fordi vi vet at de høyesterettssakene som var avgjørelser som var tatt i Norge, de gikk i retning av at samene hadde bruksrettigheter som de kunne få anerkjent gjennom domstolene. Det har ikke Høyre noe ønske om, at vi skal ha en domstolsavgjørelse på hver enkelt sak som går på menneskerettigheter, folkerett. Der mener vi at vi som parlament må gå foran og knesette noen prinsipp. Og det har Stortinget gjort, og det er heller da ingen grunn til å oppheve de viktige beslutninger som er fattet, både om opprettelse av Sametinget, grunnlovsfesting, Finnmarksloven. Språkbestemmelser i den enkelte kommune er jo den enkelte kommune som avgjør, og Høyre er tilhenger av et kommunalt selvstyre. Vi er tilhenger av at de skal kunne velge målform i kommunen, om de skal ha nynorsk eller bokmål. Vi er også tilhenger av at de kommuner som ønsker det, kan ha samisk språk som er et offisielt språk. Så Høyre avviser dette forslaget fra Frp og mener at det er et grunnleggende brudd med de tradisjoner Norge har, og en ville vært svært lite stolt om en skulle gå ned fra denne talerstol og si at nå har vi vært med på, eller nå vil vi være med på å bryte våre folkerettslige forpliktelser, bryte med menneskerettighetserklæringen til FN og si at Norge melder seg ut av det verdenssamfunnet vi selv er aktive pådrivere for å få til å bli en bedre verden. Takk, president.